Skidestinasjonen Hemsedal ligger midt mellom Oslo og Bergen. Og her finner du bakker fra 620 meter helt opp til 1450 meter over havet. Og Hemsedal er jo kjent for sin lange skisesong, som varer fra november helt frem til starten av mai. Hemsedal kalles for de skandinaviske alpene på grunn av sine vakre omgivelser med høye fjell som omkranser skidestinasjonen. Hit kommer alt fra småbarnsfamilier, godt voksne, konferansedeltagere, aktive par og de skikkelig eventyrlystne! Fra de tre vakre toppene så kan du velge bakker i ulike vanskelighetsgrader. Fra de helt enkle til de skikkelig krevende. Og det jeg liker ekstra godt er å bare suse nedover løypene, særlig hvis det er sol. Sånn som nå, da koser jeg meg! Hemsedal tilbyr faktisk offpistkjøring, men vi anbefaler virkelig at du tar med deg guide hvis du skal kjøre utenfor løypene. Jeg har jo ikke kjørt noe offpist før, så jeg har jo fått med meg den aller beste guiden her i Hemsedal, David. Tør du virkelig å ta meg med ut forbi løypene her i dag? Ja, men det gjør jeg. Det kommer gå superbra. Til å starte med kan det være ganske bra å tenke på å forsøke å ta litt mjukere svinger. Mm. Nå når det er solig så begynner det å mjukne opp litt, så nå når jeg er på eftermiddagen så tror jeg kommer bli mye mjukere enn hva det var i formiddag. Det kommer gå enklast om du försöker stå i mitten. Man inte luta sig för långt bak eller för långt fram. Ja. Om man är för långt bak så blir det ganska enkelt att man tappar balansen. Ja. All right. Är du redo? Det som er veldig deilig er jo at man kan kjøre offpist rett ved siden av bakken. Man trenger ikke å gå på en topptur for å få en deilig offpist-følelse. Og så føles litt tryggere da, i hvert fall for sånn som jeg som er litt nybegynner. Skigarden ligger midt i skiområdet her i Hemsedal. Og for oss som elsker å stå på ski, så er dette her virkelig drømmestedet med fantastisk utsikt og en herlig atmosfære. Og en som virkelig kjenner dette flotte stedet her, er eier og grunnlegger Erik Teigen. Skigarden er et sted høyt oppe i Hemsedal, som vi ligger på ca. 1000 meter over havet. Og tanken med skigarden har vært å lage en utgangspunkt i en gard, sånn som det var i dalstrøkene i gamle dager. Og byggeskikken vil være da en kombinasjon av både ny og gammel arkitektur. Så her vil du finne et stort tun med masse enheter, både for å kjøpe og leie og komme og spise i. Jeg vil anbefale at dere tar og kikker på vår burgerrestaurant, som er en av de tre spisestedene vi har på skigården. I Hemsedal finner du mange luksusleiligheter og hotell med høy standard. Og ikke minst luksushytter med plass for opp mot 36 personer. Og de fleste ligger nært bakker og heiser. Blant annet Skistar Lodge Hemsedal Switz, som har den beste beliggenheten og med barneområdet rett utenfor. Her kan man velge å bo i luksusleiligheter med god boltreplass eller Valles unike familieleiligheter. Og like nærheten så finner du restauranter, kaféer, lekerom, klatrevegg og butikker. For barnefamilier finnes et superfint barneområde med snille heiser og bakker. Og her kan man også møte barnas favoritt, Snømann Valle. Og like nærheten så er det både restauranter og varmestuer, og det gjør det litt lettere for barnefamilier å tilbringe dagen ute.